Evening, gentlemen. Surprise! Oh, beer? Iced tea! Etter en lang dags kjøring så smaker det alltid vidunderlig med en kald øl. Men det er ikke alltid så lett å få tak i. Man må nemlig på spesielle butikker, sånn som Tekel. Noen ganger så må man rett og slett be om hjelp fra kjentfolk for å finne disse syndige stedene. Så må man frakte ølet med seg hjem i en sånn svart bag of shame. Ja, Marius, hva er planen i dag? I dag er det Kemalie, Yas Tolu, Dark Canyon. En 800 meter dyp kløft med Eufrat nede i bånn, og så en på dugnad utgravd vei langs kanten gjennom tunneler og veldig flotte omgivelser. Det kommer til å bli fint. Ja, vi var akkurat i ferd med å sette oss på motorsykkelen nå, og så kom det en kar fra stasjonen og lurte om vi ikke hadde lyst på en kopp te. Og nå er det 34 grader, og vi står og koker i dressene våre, men en kopp te, det har ingen vondt av. This is it! Kemalie Tasjolo er virkelig en opplevelse. Arbeidet med denne veien startet i 1870 og ble gjort helt og fullt av lokalbefolkningen selv. Først i 2002 stod den ferdig, og byr nå på en ganske så hårreisende kjøretur for motorsyklister fra hele Europa. 9 kilometer og 38 tunneler høyt oppe i fjellveggen over Eufrat. Hello again. Hi. Scary shit. Oh yeah. But it's fun, right? I don't know. Tell me again why we do this. Yeah, we did it twice. We did it twice. Her er det obligatorisk med skrytebilde når man har kommet levende gjennom denne veien. Men vi skal tilbake også da. Ikke alle bekymrer seg like mye om det da.
Ettermiddagen kommer med flotte farger i rødt og gult og grønt. Det er av og til som å kjøre på en helt annen planet. Og som vi pleier, så tar Marius en liten sjekk av hvordan hotellrommene er satt opp. Vær så god. Jeg vil gjerne ha en liten kvalitetssjekk av spesielt dører og rømningsveier og sånn. Da synes jeg det er betryggende å vite at dørene er satt godt fast, at det er god kvalitet, og at ikke det... Shit. Jeg begynner nesten å grine, altså. Ber om å få litt vann i flaska di, og så løper han rundt og henter alt han har av Bond Water. Tyrkere, altså. Helt utrolig. Ved avreise fra hotellet så er Erik og Gaute nær ved å bli kjørt ned av en dame som har litt problemer med forskjellen på høyre og venstre og forover og bakover. Det ender med at Erik lener seg inn i bilen og tar nøkkelen fra henne. We live in Erzincan on our way to Bayburt. I Bayburt starter D915, også omtalt som verdens farligste vei. Over fjellene og ned mot Svartehavet på andre siden. The beginning of the D915, the road of death, surely doesn't look so deadly. Whole mountaintop is covered in the clouds. It's blowing like hell. Maybe it's good I don't see what's outside there. Me with my high anxiety. Coffee. Yeah, I've seen this on Facebook. Wonderful. Thank you. Ja. Ja, Marius. Nå har vi kommet til et av de mer sånn berømte Facebook-stedene på denne kryssingen mellom Bayburt og havet. Vi har krysset over et fjell i tett tåke og uendelig mange hairpins nedover med hjertet i halsen og vel så det. Og da kom vi til dette stedet her, og nå har vi fått kaffe. Og søte kaker. Disse er søte. De sparer ikke på sukker, honning, fett og olje i dette landet her. Yolculuk Gürcistan sizin. Gürcistan'a doğru mu gidiyorsunuz? Google Translate er til uvurderlig hjelp.
Ja, vi skal til Georgia og Armenia, før vi kommer tilbake til Tyrkia. Evet, Gürcistan, Amerika. Et helt fantastisk verktøy, i hvert fall så lenge man har internett. Vi har funnet et veldig ok hotell med utsikt mot Svartehavet. Erik er ute og se om han finner en par bayer og litt potetgull. Og så skal jeg vise dere rommet. Og her har vi da direkte inn fra skrivestua, Marius, er vi ikke? Jeg har håpløst på etterskudd med blogginga. Stikk. Om kvelden starter et helt fantastisk himmelsk fyrverkeri, og det pågår i lange tider. Bare lyn, og ikke noe torden. Det er ikke aircondition på rommet, men det er ikke noe fare, for det er så stille og rolig. Man kan åpne dørene og